Alle sammen, er det god stemning her i dag? Er vi klare for en forandring? Vi lever altså i et av verdens rikeste land. Vi har så mye penger på bok at selv Kristin Halvorsen vet hva hun skal bruke dem til. Så hun fant ut at hun skulle begynne å spekulere på børsen. Og da bør man begynne å bli skeptisk. Når en sosialist skal ta pengene våre og begynne å spekulere på børsen, da er det nødt til å gå én vei, og det er selvfølgelig nedover og helt galt. Fremskrittspartiet er veldig klare på at når vi har den rikdommen vi har gjennom den olje- og gassformuen vi har bygget opp, så må vi kunne bruke noe av disse midlene til å rette opp noen av de skjevhetene som er i samfunnet. For det er klart, Norge er jo et fantastisk land å bo i. Vi har mange muligheter, og mange ting er bra. La meg være den første til å slå fast det. Men allikevel, til tross for at vi er et bra land på mange måter, til tross for at vi er altså det rikeste landet i verden, så har vi store mangler på en rekke områder. Ikke burde være noen grunn til å ha mangler. Ta eldreomsorgen. Hvor mange er ikke pårørende til noen som venter på en sykehjemsplass? Vi snakker om de som har slitt og stått på, som gjør at vi som vokser opp i dag, kan vokse opp i et velferdssamfunn. Den får ikke en ordentlig eldreomsorg. Angivelig for ikke vi har råd. Kommunene har ikke råd. Mens vi har en kjemperik stat som har altså snart 3000 milliarder kroner på bok. Vi har utfordringer på veisektoren. Vi har utfordringer innenfor helsevesenet vårt med 250 000 mennesker som venter på en sykehusbehandling. Vi har ikke råd i verdens rikeste land. Vi har store utfordringer på en rekke områder. Og derfor er jeg stolt av å være førstekandidat for et parti her i Østfold og i Norge som går til valg på at vi skal fornye Norge. Vi skal fornye Norge på de områdene hvor det er store mangler og vi har store utfordringer. Det som også er et paradoks, er at verdens rikeste land er også helt i toppsjiktet i verden når det gjelder skatter og avgifter. Vi hørte vår fjerde kandidat Erlend Wiborg i stad sa at mens norske bilister betaler inn 60 milliarder kroner gjennom bil- og veiavgifter, så får man altså bare 17 milliarder tilbake i vei. Og i tillegg så skal vi betale bompenger. Og vi som er østfoldinger og er stolte å bo i dette fylket, vi registrerer at ja, det har blitt en for så vidt fin E6. Ja, det er på vei nå på E18, men vi skal altså belemres med bompenger i tillegg. Problemet er jo ikke for sånne som meg som har stortingslønn. Problemet er jo for alle de som er helt vanlige mennesker, som er vanlige lønninger i Norge, som er avhengig av å komme til og fra jobb. Småbarnsfamilier som er avhengig av bilen for å kjøre barna i barnehage. Dem skal nå altså belemres med kanskje 10 og 20 000 kroner ekstra i året på grunn av bompenger. I verdens rikeste land, kjære alle sammen, så burde vi hatt råd til å sørge for at dette landet var nummer én når det gjaldt velferd. I Norge så slutter kreativiteten aldri når det gjelder de andre politikernes påfunn å finne på skatter og avgifter. Vi har arveavgift, vi har formuesskatt, vi har bilavgifter, vi har bensinavgift, vi har dieselavgift. Og jaggu meg så har man overlatt nå til lokale politikere å si at det skal til og med innføre en eiendomsskatt. Noe av det viktigste vi har er faktisk det å ha investert i egen bolig. Og så sitter man også rundt omkring i det ganske land og stadig flere og flere kommuner for å innføre eiendomsskatt. Vi har dette svineriet her i Fredrikstad, vi har det i en rekke kommuner i Østfold. Nå må det bli slutt på at det enkelte innbyggere i Norge skal være en melkeku for maktsyke, skattekåte politikere. Nå må vi ta et opprør med det ved dette valget. Vi skal selvfølgelig betale vår skatt med glede, men da må skatten være på et nivå som gjør at en vanlig mann og kvinne ikke blir skatta i hjel, men at man ser en fordel av å stå på og virkelig gi noe tilbake. Da må også de tilbudene vi får tilbake fra staten og kommunen stå i forhold til hva vi faktisk betaler inn til fellesskapet. Vi er ikke mot skatt. Vi er mot et urettferdig skattesystem. I Norge i dag så tror jeg at aller fleste som har lave og middels inntekter opplever at de betaler veldig mye i skatt og ikke minst i avgifter. Og som jeg er inne på, bompengene rammer blindt. Avgiftene rammer blindt. Man sier at man skal ta de rike. Det er jo bare sludder. Hvem er det som betaler den store, store andelen inn i skatter og avgifter? Det er folk flest. Det er folk flest som sitter og betaler. Og veldig mange kommer til meg.
Mange lever på minstepensjon. Mange har dårlige pensjoner. Vi har mange uføretrygda som sliter med å få endene til å møtes. Vi har mange som lider av rusproblematikk og andre måter som har dårlig økonomi. Disse menneskene burde dette velferdssamfunnet hatt råd til å hjelpe og ta vare på. Vi bør sørge for at vi får en levestandard i Norge hvor vi også kan ta vare på de som ikke er så godt stilt i dette samfunnet. Og der har de rødgrønne sviktet fullstendig. Kristin Halvorsen skulle med et pennestrøk fjerne fattigdommen. I stedet har hun brukt den pennen til å skrive ut nye skatter og avgifter og belemre det norske folk med enda mer avgiftskåthet. Det sier vi slutt til 14. september. Her i Østfold står kampen om siste mandatet mellom Fremskrittspartiets Erlend Wiborg og Arbeiderpartiet. Jeg vil selvfølgelig at flest mulig skal stemme Fremskrittspartiet. Og det kan bli avgjørende hvilket flertall vi kan få på Stortinget i forhold til hvordan østfoldingene stemmer. Så jeg håper man tenker nøye igjennom, og man sier og snakker med venner og bekjente om hvordan vi nå skal håndtere valget, slik at Fremskrittspartiet kan få en fremgang, og at vi kan komme inn i regjeringsposisjon. For det er ikke lett, selv for lokalpolitikere, for eksempel her i Fredrikstad fra Fremskrittspartiet, å gjennomføre en ren FRP-politikk, så lenge du har en sosialistisk regjering som gir for dårlige midler til kommunene, en sosialistisk regjering som kommer med en rekke lover og påbud som lokalpolitikere må følge opp. Det er Stortinget som har ansvaret og legger rammevilkårene for norske kommuner. Vi må nå sørge for at vi får inn et sterkt Fremskrittsparti på Stortinget, så vi får begynt å rydde opp i dette byråkratiet, rydde opp i sløsingen med skattepenger som sendes til diktaturer verden over. Vi må sørge for å få på plass en regjering som vil gi en bedre eldreomsorg. Vi må få på plass en regjering som satser på vei. Og vi må få på plass en regjering som gir skattelettelser og avgiftslettelser til folk flest. Det fortjener dere. Godt valg, alle sammen!